Alina. Non, ça va là encore. Non, mais attends. Ja, kan vi se greit av gårde. Det ser ut som Russland går veldig sterkt der ved Poljakova, det var å forvente. Russland altså, som er olympiske mester på distansen. Ja, så var det vel noen vekslinger der som var på grensen. Frankrike går godt på yttersiden, Russland har kommandoen. Russia leads to France, probably. Coming in the inside, it's a Great Britain team. Russia, superb batting exchange there, and will take this by a considerable margin. Ja, så blir det knallet kamp da med andreplassen. Frankrike går bra. Storbritannia kommer, Ukraina tar dette. Russland, Frankrike, Ukraina, Storbritannia. Russia wins to France, Ukraine, and Great Britain.